Så ja, velkommen tilbake til Skøy Motorblog. Det et par dager etter siste video. Nytt feis. Hvis du har sett den siste videoen på hovedkanalen nå, så er det mer nytt. Subaruen, den ble ferdig. Faen, vi skal bytte radiatoren etter hvert, så det ble stilt ny radiator. Og i går kveld så var han en liten tur med han, og kom ikke hjem igjen før han ikke hadde noe mer framdrift. Det er en automat, så vi dro bort på bilen og tok en titt på han, og han var helt tom for automatolje, og det lå mye under den. Så det viser seg at en simring har røket i gasset, så han har slitt all automatolje inn i diffen foran, og bare kastet den ut igjen og påfyllingen til differolja. Så den er tilbake. Og mer å gjøre. Men det får ikke jeg gjort med på lenge, fordi den her skal jo på i 6 uker. Jeg har allerede hatt en bandasje som jeg har tatt av. Det her er en skinne med en heisekran til å holde tommelen min oppe. Fordi vi hadde et uhell for et par år siden med vinkelslipper. Så vær forsiktig med vinkelslippere. Jeg vet ikke hva som kommer til å skje nå, hvem som kommer til å se på Subaruen, for jeg kan ikke. For der må motoren ut og konvertsjuhuset av girkassa, oljepumpa av girkassa, og finne ut hvordan man skal ta den tetningen. Jeg vet egentlig ikke hvordan noen ting blir akkurat nå. Jeg skal ha den her til 9. juli. Sa dem i hvert fall, 6 uker fra jeg satt den på, det er 9. juli. Så antageligvis ingenting jeg får gjort før det. Så, vel, det kan bli litt spennende. Men greia da med det som skjedde med hånda mi, det var jo at i juni 2017, så var det en kamerat av meg som hadde kjøpt en havarert russevan Chevrolet. Og han hadde byttet med meg, så jeg fikk Chevrolet Blazeren hans, og han fikk darten jeg hadde. Så skulle jeg ha noen deler til darten, så vi skulle bruke det vi kunne flytte over fra Chevy van over dit. Og så kunne jeg fortelle meg det jeg ville. Og jeg fant ut at blant annet trenger jeg eksosanlegget. Så vi har tatt alt sammen. Det eneste som var igjen var eksosanlegget, og jeg lå under dem med vinkelslipper og skar det av. Hadde jeg en tjukkelsen på røret, på det siste røret, da sa det BOM! Og så hadde kappskiva sprengt og skjært meg rett over håndleddet. Så jeg måtte ha det på operasjon. Jeg måtte på sykehuset operere det. Og det ble aldri bra igjen, for tommelen gikk helt opp. Så da etter et år etter at det skjedde, så var jeg hos sykehuset igjen for å få det her sjekket i forhold til forsikringene. Og da fikk jeg beskjed om at hånda skal ikke være sånn en operasjon, så de sendte meg til spesialist på Lillehammer. Så da ble den tatt inn og fikk seg igjen. Det er jo der jeg er nå. Med den fine strikken og masse nye arr. Jeg tror jeg har 3 arr på hånda nå etter, eller 3 nye arr på hånda etter den operasjonen jeg hadde nå. Da er det fordi de flyttet sena fra pekefingeren til tommeren. Fordi den til tommeren den var skjært av. Helt borte. Så de flyttet igjen over, herifra til hit. Så nå kan jeg bare gjøre sånn, så må strikken dra tommelen opp igjen. Bare for å trene opp igjen hele greia da. Fordi jeg skal helst ikke legge noe oppover press på sena på tommeren nå. Så derfor strikken er det, for å liksom gjøre det for meg. Så jeg kan gjøre sånn så mye jeg vil. Så lenge strikken får dra den opp igjen. Og jeg har merket det at jeg klarer ikke å løfte tommeren mye lenger enn det her. Men hvis jeg retter ut pekefingeren bakover, så klarer jeg å løfte tommeren også. Så det henger fremdeles litt i at tommeren og pekefingeren er koblet sammen. Så hvis jeg trekker ut den ene, så vil den andre gå opp. Men hvis jeg bare prøver å løfte tommeren, så husker jeg fremdeles kroppen min sena til tommeren, og ikke den nye. Så uansett hvor hardt jeg prøver å løfte tommeren, så vil ikke den gå opp. Men hvis jeg derimot prøver å løfte pekefingeren og tommeren, da går tommeren opp. Det er liksom ting en må vende seg til her. Men jeg får uansett ikke gjort noen ting på lenge. Det er jo fremdeles en høy med biler her. Det kommer en Mercedes til. Det er faktisk 2 her nå. Det er en gammel militær, ex-militær Geländewagen og en 190 som begge er litt rustne, og de må tas.
Det nyflyttet børre er fremdeles ikke ferdig. Jeg kan sikkert lage en video på den, fordi den kom ikke til Våler. Den ble stående her hele tiden. Vi har en litt ting å gjøre der enda, vi er ikke helt ferdig med den. Og børre skadet ryggen sin, så han ble ikke helt klar til å kunne gjøre det selv. Og jeg hadde alt for mye å gjøre før jeg skulle til operasjonen, så jeg faktisk ble ferdig med det jeg skulle. Det var jo litt service på Landroveren og fikse Subaruen. Så jeg fikk ferdig det, men nyflyttet Børre måtte vente, så den ble ikke med til Våler i år. Så jeg vet Børre kommer etter hvert. Jeg vet ikke når det blir, jeg vet ikke hva vi skal gjøre da, for jeg kan ikke hjelpe til så mye, jeg har én hånd. Men jeg vet Børre la ut på Instagram sist han var her, og gjorde noe med at vi skal ha en Q&A neste gang. Så han fikk en høy med spørsmål som vi skal gå gjennom på en Q&A. Så hvis du har noen ekstra spørsmål til den Q&A-en med Børre og 9-14, så kan du legge dem i kommentaren under. Jeg har ikke noe som heter for mye spørsmål. Kommer det flere spørsmål av det samme, så tar vi bare legger alle sammen under igjen. Og viser det derifra. Men hvis du vil ha noe mer forklaring på det her, eller noe annet som er her, noe som helst, så er det bare å si fra meg i det kommentarfeltet under. Legg en spørsmål til Q&A med Børre, og skal tusen takk for at du så på. Så jeg synes det.